Jeg ville aldri meldt meg på Idol, for det hadde jeg ikke turt. Da har du nerver av stål og baller av gips. Jeg må gjøre dette. Det min eneste sjanse. Dette kan faktisk endre livet mitt for alltid. Dette drømmen min, og nå må jeg bare gi alt. På Norges lengste idolturné, og vi har funnet de mest rørende og uoppdagende talentene som Norge har å by på. Det sol, det vår, og folk, de skal synge. When you believe in things that you don't understand and you suffer, superstitious ain't the way, yeah. Idol er blitt en vesentlig og viktig del av populærmusikken i Norge i dag. Vi elsker deg! Flash! Det er så mye forskjellige mennesker som kommer inn i dørene. Det er like spennende hver eneste gang. Jeg digger det. Digger deg. Men hei, sangtalent. Du er ikke i nærheten. Wow! Yo no soy marinero. Soy capitán! Jeg er veldig, veldig klar for en ny Idol-sesong. Jeg gleder meg skikkelig. 1, 2, 3. Ja! Yes! Jeg skal videre. Oh yeah.